redning. Men nå er det ganske kaldt der, så nå vil jeg inn og åpne noen packs. Det var deilig å komme inn i varmen. Det ble nesten litt for varmt. Pappa, kan jeg få en iskald cola? Please? Nå er jeg virkelig klar for pakkeåpning. Nå skal vi ha pakkeåpning, og i dag har jeg fått noen Untradeable Division Rivals Rewards, så jeg tenkte vi skulle åpne de nå. Og da kan vi vel begynne å åpne. Og her er første pakke. Nå skal vi åpne den. Og vi åpner den. Vi tar pekefingerpakken. Og vil vi få noe bra? Please, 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 please. Please. Jabba! Vi får en Kantorion i Konneboll. Litt dårlig pakke der, altså. Og så får vi Ginter og Stindl. Morsen Gladbach, Tyskland-duoen der. Og neste pakke. Vil den bli bedre? Prima gullspillpakke. Please, please, please. Please? Please? Ja da, Uruguay. Midtse på... Hva var det? Jimenez! Jabba! Vi får en boards. Første boards for pakkeåpninga. Den er fin. Den tar vi 100%. Bare to igjen nå. Megapakker. De må vi få noe bra i, sånn at pakkeåpninga blir komplett. Please, please, please. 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 Og Bosnia er en... det er inform! Ja da, Prevljak. Det er en inform, men ikke så bra. Og så får vi en Hasenka, og en Erik Dyer, og Finn Bogason. Og ikke så mye annet. Siste pakka. Den må vi få noe bra i. Det blir... finne den. Der har vi åpnet med hodet og hatten. Please, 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 please! Please, please, please! Please, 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 please! Det er Slovakia. Det er keeper. Dubravka. Det var ikke det aller beste vi kunne fått. Så får vi ha Marcos Llorente. Litt gode stats hvis han får litt bedre skudd. Og det var det. Jeg var ikke helt fornøyd med den pakkeåpninga. Så derfor gjorde jeg en SPC, sånn at jeg får en pakke med to spillere. Og nå tenkte jeg også å ta med hatten, kanskje ha bedre pakkeluk uten den. Og nå åpner vi igjen. Bare kjør i gang. Please, Team of the Year, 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 Team of the Year. Gull. Og England, det kan være bra. Sterling, Sterling! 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 Ja! Yes! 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 Ja! Sterling og Martinez. Det der var bra. Dette her kortet er jo verdens beste kort. Det var deilig å få noe bra når vi først
bruker bekken og sånn. Da setter vi lim på laget. I dag så det ikke akkurat så lyst ut i pakkeåpninga, men når vi tok av hatten og fikk bedre pack-look, pakket vi jo Sterling, og det er jeg veldig, veldig fornøyd med. Og så tenker jeg at dere må trykke på like på denne videoen, og subscribe, det må dere også gjøre. Og så tenker jeg at jeg skal nyte kvelden her på Old Trafford, og så kan dere ha det fint der hjemme. Ha det!